Droppet dropper som en bombe. Røyk fyller mine lunger. Nå tar vi over Bergen, så drar vi ut, og så tar vi over hele verden. Disco lyset stråler over meg. Jeg på CV, jeg springer alltid I vei. 60,000 synger med, så jeg dropper det hardt på 3, 2, 1. Jeg vil at vi bare skal oppleve noe nytt. Jeg lover jeg skal vise deg noe sykt. Alene, men sammen vi her. Chernobyl, det her vi stråler over.